Hei alle sammen, nå har jeg nettopp kommet fra postkontoret. Jeg har fått en pakke i posten, og da tenkte jeg å vise dere hva jeg har fått. Og jeg har bestilt å åpne den på kamera, rett og slett. Den pakken her, den kommer ifra Jessie's Girl. Som sikkert veldig mange vet, så er det ei jente på YouTube, Julie G. Hun har laget neglelakker i samarbeid med Jessie's Girl. Og jeg har vært veldig nysgjerrig på de. Bestemte meg rett og slett for å bestille noen av de og for å prøve de ut. Så da har de kommet nå. Da har jeg hentet kniven min, så da er det bare å åpne den. Mens jeg åpner den her, så har jeg tenkt å fortelle litt om leveringen deres. Jeg er ikke veldig fornøyd med leveringen. Det har tatt, det står på nettsiden at det tar 5-10 dager, virkedager, å få sendt den til Norge. Det har tatt dem, i dag så er det 3 uker siden pakken ble sendt. Det er jeg ikke veldig fornøyd med. Det kan ha en måte er neglelakker og hele den pakka der, men allikevel. Ellers så er servicen deres var veldig god. Første gangen jeg bestilte så gjorde jeg noe feil, og de svarte meg direkte med en eneste gang, og de hjalp meg kjempebra, så jeg fikk bestilt den her. Så jeg har litt høye forventninger nå som ting har tatt så lang tid. Vi får se. Det kommer sånn her. Det som er litt åpnet at det tar 3 uker er at man glemmer nesten alt man har bestilt. Det kommer med et ark. Det blir om hva jeg har kjøpt og hva det koster, enkelt og greit. Det vil vi jo ikke se på. Jo da. Det er ganske billig i forhold til hvis du kjøper OPI eller Essie eller egentlig China Glaze også i Norge, så er det forholdsvis billigere å faktisk kjøpe på nett da. Så det første jeg ser her, det er, jeg vet ikke helt. Ser ut som det er, wow, det er antageligvis så er det pigmenter fra Jessie's Girl egen, jeg vet ikke, pigmentene deres. Så du får masse prøver av. Dette er en hel haug. Se her da. Det er jo kjempebra. Det er et stort pluss. Og så ser jeg den her. Dette var i salg. Hva skal jeg kalle det? Og så er det ikke der ting var på salg. Så det er en blå kajal. Vi må åpne det da. Veldig pen. Det skal være en blå glitterkajal. Den heter Kitty Hawk. Den var ganske pigmentert. Det er faktisk glitter i den også. Den her er jeg veldig spent til hvis jeg har en veldig naturlig look. Og bruker den under øyet. Og så kjøpte jeg meg også Jessie's Girl Liquid Eyeliner. Den her har jeg blitt pratet en del om. Den skal være vannfast. Fancy! Super tynn tip. Den her tror jeg kan like. Veldig svart. Veldig pen. Den blir spent på å prøve. Så har jeg vel bare kjøpt neglelakker igjen nå, tror jeg. Jeg tror kanskje jeg kjøpte en leppestift. Men i hvert fall, det kommer pakket inn veldig godt. Hver for seg i sånn her. Det er jo veldig positivt, så de ikke knuser. Der ser det ut til å være leppestiften. Jeg vet at de har sånn perfect pair opplegg, hvor de har 3 leppestifter og 3 neglelakker fra Julie G kolleksjonen. Og da har de sånn type, den ene heter Romeo, den andre heter Julie, og de andre husker jeg ikke engang. Det er liksom de jeg kjente igjen da. Men det her er i hvert fall And Ginger, så det her er da, den heter And Ginger. Oi. Åja, den er forseglet. Hallo. Der. Se på den. Den kan jeg egentlig bare ta på meg med en gang. Så
Sånn ser i hvert fall den ut på. Nå brukte jeg ikke lip liner eller noen ting. Jeg var ikke veldig nøye. Det ser ut til å være en ganske fin farge. Den var litt tørr. Vi får se hvordan jeg liker den videre. Første jeg åpner med neglelakk er... Åh, dette her er sånn julafta. Den er knæsj! Wow! Sjekk den da! Sjekk den! Dette er Julie G sin OMG. Jeg kan skrive navnet på alle sammen under her et eller annet sted. Åh, wow! Sjekk den da! Hvis du følger meg på Instagram, så kommer jeg sikkert til å legge ut bilder med alle de her på neglene mine etter hvert. Wow! Sjekk den! Neste jeg åpner, det er en nøytral farge. Dette er Julie G sin birthday suit. Jeg ville bare ha en... Jeg begynner å gå tom for alle de nøytrale fargene mine. Så da tenkte jeg at det var greit å kjøpe en nøytral en. Neste er en ganske sånn... Ikke veldig knæsjgul, men den er ikke helt pastell heller, en sånn mellomting. Det er i hvert fall Canary Island. Wow, jeg tror jeg vet hvem det her er. Det her er Julie G sin bikini. Den kan faktisk matche meg litt nå. Den her var jeg veldig i tvil om jeg skulle ha, men jeg er veldig glad for å hente opp. Det er en litt sånn knæsj, pastell, peachy farge. Det var fint. Og det her er den som tilhører leppestiften. Det her er Julie G Fred. De her to da, de tilhører. Så det er Fred og Ginger. Jeg vet ikke helt hvem de karakterene er. Det er vel tydeligvis et kjent par. Eller noe? Det er i hvert fall en litt sånn der rolig rosa farge. Litt sånn mav. Veldig, veldig fin i hvert fall. Neste jeg åpner er Julie G sin Gelato in Venice. Gelato? Jeg vet ikke helt. Det er en type, den er veldig lik som, nei, den er ikke så lik. Jeg tror den kommer til å være veldig lik som Essie sin Mint Candy Apple. Men den er mer sånn grønn. Den minner meg mer om Ciate sin Sweet Pea. Bortsett fra at den her er en sånn matt farge, jeg synes ikke den er noe særlig. Dette var jo kjempefin. Den blir jo kjempestilig. Neste jeg åpner er Julie G sin 9-5. Det er også en sånn det er liksom en sånn knæsj pastell-oransje forhold til den her som var fra, det var bikini. De er ikke like, den her er mer rosa. Den er mer sånn pastell-oransje. Neste tror jeg vet hva er. Jeg kjøpte to topcoats fra Julie G. Hun prater jo hele tiden om at de er så bra, og topcoat er vel egentlig ikke noe man får nok av. Det skal tørke veldig, veldig fort og gi kjempemasse shine. Så kjøpte to av de. De heter Jet Set Quick Dry Topcoat. Det ser bare egentlig greit sånn ut. Det var vel egentlig det jeg kjøpte. Det var alt sammen som jeg kjøpte. Da, som sagt, hvis du følger meg på Instagram, så kommer det masse poster ut sikkert etter hvert med neglelakk, hvordan de ser ut på neglene. Det er jo ingen av de jeg har på nå. Så da håper jeg du likte videoen. Gi den en tommel opp, og så ses vi neste gang. Ha det bra!